tungetalen, det er noe Gud har gitt oss. Det er noe han, det er sånn han starter menigheten. Menigheten ble startet med tungetale. Og så har forkynnere preka med at du vet ikke om det er en ekte tungetale. Og så hjelper de Satan med å forføre mennesker. Må si at det er ikke sikkert den tungetalen er fra Gud. Fordi at den hørtes litt spesiell ut, den tungetalen din. Ja, men du skjønner det at det finnes tusenvis av språk. Noen språk er bare klikkelyder. Høres ut som den der, hva heter det, så her, ekorna som flyr fra tre til tre. Klikkelyder, og noen språk har plystrelyder. Jeg har aldri sett noen av dere ha plystra i tunger. Jeg tror jeg gjør det faktisk av og til. Når jeg blir glad, så begynner jeg å plystre. Ja, men det er bare for å ta den ned på et nivå, så du forstår. La ikke tjuven, la ikke Satan, tjuven, og det kan være dine egne tanker også, stjæle fra deg den rikdommen det er å tale i tunger. Ja, men jeg føler ikke alltid noe for det. Nei, men det er for at du... Det handler om å tro. Det står at alt starter med tro. Jeg trodde det var nåde. Ja, men nåde. Vi tar en runde på det også. Nåden er at alt er gratis. Alt er ferdig. Det vil si Gud han har lagt alt klart for oss. Og når det gjelder det med tungetallet, hva har han gjort klart? Jo, han har latt ånden bo ved troen i vårt hjerte. Det er ikke noe du kan gjøre for å fortjene det. Du kan ikke faste deg til tungetallet. Du kan ikke imponere Gud for at du skal begynne å tale i tunger. Nei, det er ferdig. Nåde betyr at alt er gratis. Du trenger ikke å gjøre noen ting for Gud for at han skal gi deg ånden. Det handler om tro på Jesus. Du sa, Jesus, jeg tror på deg. Og da er det landet i deg. Da har hans ånd flyttet inn i din ånd. Og så må du lære hvordan du henter det fra ånden og ut i sjelen, og deretter skal det begynne å virke i kroppen. Det var som den der kvinnen som hadde denne her surdeien som hun la i tre deler mel. Det var kraft i surdeien, og den skal smitte over på alle tre delene, både ånd, sjel og kropp. Det er meningen. I din ånd så bor Gud. Jesus Kristus er i går og i dag den samme ja til evig tid. Dette kurset, det å leve i helse, handler egentlig veldig mye om tro. Troen på ordet, troen at ordet er deg nok, og ordet i din munn med tro har kraft. Ja, men hvor blir det nåden? Jo, nåden er det hele fundamentet på at det er ferdig. Hele fundamentet på at Gud har gitt deg alt. Han skal ikke gi deg noe mer. Fundamentet på at Gud satte seg på den sjette dagen. Når Jesus hadde fullført renselsen for våre synder, så står det alltid, så satte han seg. Når Peter og Johannes gikk inn i graven, eller om det var Maria, husker jeg tror det var Maria jeg som så disse englene. For kroppen til Jesus var borte. Han hadde blitt til en livgivende ånd. Men når hun kommer inn i graven, så får hun se to engler som sitter. En der ved hodet hans hadde ligget, og en ved føttene hans. Hva er dette et bilde på? Jo, det er et bilde på at dette var jo graven til Jesus. Der på en måte han lå. Og hvis vi går tilbake til paktens ark, så skulle den bygges på en spesiell måte. Paktens ark, det er også en paktens kiste, koffin. Altså det er bildet på en død. For nede i paktkista så lå loven. Ikke sant? Men nå, Jesus hadde ligget der, han var den vandrende loven. Han kom fra Gud, han var den loven, han var Guds natur, gående i to sko. Og så oppfylte han loven, og så forsvinner Jesu legeme, og så blir han til en livgivende ånd. Nå går lovtavlene fra å være to skrevne lovtavler, som bare forteller oss hvor dårlige vi er, og forteller oss at vi fikser ikke dette selv. Jesus fiksa det, han døde, og så forsvant kroppen hans fysisk.
Og da kommer Maria inn i graven, og da har englene satt seg. Mens paktsarken, når den var opp og gikk, så skulle den lages på en sånn måte at det skulle stå en engel på den siden, og en engel på den siden. Så de sto liksom sånn over paktens ark. Men nå hadde også englene satt seg, med bildet på at alt er landet. Alt er ferdig. Det er ikke noe mer for oss å gjøre og for Gud. Nå er hele kristendivet vårt handler om å oppdage. Det handler om å komme inn i verdens største godtebutikk. Er det noen som er glad i smågodt her? De dumper prisen på smågodt. Folk kjører til Sverige, men nå er det lavpris på smågodt i Norge. Gud har gitt oss alt. Det er bare å forsyne seg. Og det er det kristendivet handler om. Det er å oppdage. Guds kraft bor i deg. Det har tatt meg noen år å forstå hvordan dette virker, for jeg har ikke alltid... Men jeg har gått sammen med noen evangelister, noen andre som har gått opp løypa før meg, og så har jeg fått noen dyrebare erfaringer fra de da. Men alt står i Bibelen. Det er ikke noe som heter å vente på Gud lenger. Men i en gammel pakt så tenker man, vi skal vente på Gud. Og det har jeg gjort om i den nye pakt til en lysbryter. Det å vente på Gud i en gammel pakt, der var ikke alt ferdig. Gud var fortsatt sånn at han hadde satt seg på den sjette dagen overfor Adam, men så kom løgnen inn i verden og stjal fellesskapet fra Faderen fra dem. Det var løgnen som stjal fellesskapet fra Faderen fra dem. Det var ikke Gud som skjøy dem fra seg. Det er faktisk viktig å se. Men på grunn av den løgnen så måtte Jesus komme og befri oss menneskene fra trelldommens ånd, som er synden og dødens lov. Så sier Galatia 5, la dere ikke igjen bli lagt under trelldommens åk, eller trelldommens ånd. Så det er en fare for at vi igjen kan legge oss under trelldommens åk. Og hvordan gjør vi det? Jo, nettopp ved loven, ved rett og galt prinsippet. Jeg prøver å gjøre det beste, og så klarer jeg det, da blir jeg stolt. Hvis jeg feiler, så får jeg fordømmelse. Det der er totalt meningsløst å leve etter den metoden. Mens når vi lever i ham, og lever etter kjærlighetens natur, så vil livets ånds lov vise seg i våre liv. Ved blant annet, når jeg føler meg nede, når jeg er kraftsløs, jeg ikke har noe kraft, så bruker jeg troen min til å strekke ut etter det som jeg vet ligger her inne. Og noen ganger så tar det 10 sekunder, andre ganger så kan det ta flere dager. Og noen ganger så kan jeg forstå, så forstår jeg ikke hvorfor tar det så lang tid, Jesus. Alt er jo ferdig. Sånn snakker jeg med han. Men når jeg skal møte mennesker i min hverdag, så trer jeg ut av mine egne behov. Og så blir jeg Jesus for folket. Ja, men hvordan tør du det da? Jo, fordi jeg ikke lenger lever selv. Det er ikke mitt liv jeg lever. Ja, er du schizofren? Nei. Men det kan se sånn ut. Det handler om hva da? Om tro. Men hvis jeg er en super egenrettferdig person, så vil jeg kun tørre å være Jesus der hvor min egenrettferdighet er nærmere 100%. Det vil si når jeg har hørt en preken, eller noen har bedt sammen med noen, jeg har vært på et herlig møte, da kjenner jeg, nå kan jeg gjøre hva som helst. Ikke sant? Og da fungerer jo troen, for da har du en god, hva heter det? Confident. Ja, en slags selvtillit da. Du har det, og det handler om å ha god selvtillit. Men det kan du ha hele tiden ved at du flytter fokuset fra deg selv til hvem du er i Kristus. Og da er det han som tar ansvaret. Det står at menneskefrykt fører i snare. Den som frykter mennesker, han setter feller for seg selv. Hvor dumt er ikke det? Setter feller for deg selv. Og ordspråkene har lært meg mye, blant annet dette. Når jeg føler at jeg er redd mennesker, eller jeg føler at menneskets reaksjon vil hindre meg å gjøre noe jeg har sett, så vet jeg at hvis jeg lar de vinne,
så setter jeg en felle for meg selv. Og fella i det tilfellet er at ingen blir velsignet. Det er bare jeg blir sittende for meg selv. Mens jeg har valgt å blåse i menneskers meninger. Selvsagt så er jeg vil jeg høre på mennesker? Ja. Men når det kommer til det her med blant annet å helbrede syke, vekke opp døde, rense spedalske og de tingene der sånn, så vil jeg være en Jesu disippel. Og da vet jeg at i Matteus 10, snakket vi om sist, da gav han dem makt. Han bare sa, nå skal dere gå ut, og så skal dere helbrede syke, vekke opp døde, rense spedalske. For intet har dere fått det, for intet skal dere gi det. Og de gikk ut, og så var det akkurat det de fikk oppleve. Og så sier han i Matteus 28, «Meg er gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut, for han stakk jo til himmelen og satte seg. Englene har satt seg, Kristus har satt seg, og vi har satt oss i vår ånd. Din ånd har også satt seg ved Faderens høyre ånd, men din sjel og din kropp, ja, men hvordan kan du dele på det? Vel, det er bare for å forklare hvordan det funker. Jeg er i Kristus, satt med Faderens høyre hånd, men han er i meg. Når jeg går ut i kroppen og i sjelen, sinnen, tankelivet mitt, da vet jeg at han er i meg. Da må jeg bare lære meg hvordan forløser jeg Guds kraft. Ved troen på han som bor i meg, og ved det jeg sier med min munn. Når jeg sier med min munn, så skjer det. Og jeg tenkte, tiden går jo fort her, så jeg tenkte vi skulle se litt på, bare finner igjen. Jeg får finne det i pausa. Vi kan gå til et annet vers. I Johannes 11. Johannes 11, 26 skal vi lese. Alt handler om tro. Nei, men før så har du sagt alt handler om nåden. Ja, det er for at først må vi legge grunnvollen, som er Jesus, og nåden, hvem er det? Det er Jesus. Jesus er nåden. Mange tenker at nåden er bare en dusjsåpe for synd. Ja, det er Guds frelsende nåde. Og når vi har snublet, så får vi ikke nåde, vi får miskunn. Det har jeg tatt opp mange ganger før også. Forskjell på miskunn og på nåde. Mercy and grace, mye enklere på engelsk. Når du har syndet, når du har snublet, så trenger du mercy. Du trenger miskunn. Du trenger overbærenhet. Og miskunn har også nåde i seg. Men det er faktisk mye lettere å skille på miskunnhet og på nåde. Så når disse blinde ropte til Jesus og sa, Jesus, miskunne deg. Så tenkte de at vi er blinde fordi vi har syndet, eller våre forfedre har syndet. Så de tenkte, ja, vi vet at vi fortjener å være blinde, men miskunne deg over meg. Det var sånn de tenkte. Og så fikk de synet sitt tilbake. Så viste og demonstrerte Jesus at Faderen er ikke sånn. Han holder ikke noe tilbake fordi dere har syndet. Ja, da er det bare å gå ut og synde. God dag, mann, økseskaft, sier jeg da. For vi vet at synden ødelegger oss. Men det er ikke Gud som ødelegger oss, det er synden. Skal du plassere synden på samme side som Gud? Nei, det er djevelen som er syndens far, ikke Gud. Det er han som er løgnens opphav. Det er han som tar livet av deg. Det er han som ødelegger deg med fordømmelse, skyld og skam. Så når synden har sin lønn, altså død, til slutt død, så er det jo djevelen som står bak den. Gud står ikke bak synd. Det er ikke han som plager deg når du synder. Hallo? Nei, du skjønner at Gud vil deg bare vel. Gud vil deg bare godt. I Johannes 11, 26 så sier Jesus. Nå tror jeg... Ja, der var det, ja. 11.26. Og hver den som lever og tror på meg skal aldri i evighet dø. Tror du dette? Sier Jesus da til... For det, her er det Lazarus som er død. Og da taler Jesus bare et ord. At jeg skal vekke Lazarus. Og ja, jeg vet at han skal stå opp i det neste riket, sier han. Ja, men så sier Jesus, jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve selv om han dør. Tror du dette? Han ville ha et svar fra, var det Maria eller var det Martha? Ja, i hvert fall, det var i den forbindelsen der sånn. Han ville høre, tror du dette, at jeg er oppstandelsen og livet?
Så det eneste han trengte fra de var at et ja. Tror du dette? Tror du at jeg kan vekke opp Lazarus fra det døde? Ja, jeg tror at i det neste livet så skal han også stå opp. Nei, men det skal skje nå, sa Jesus. Et annet sted sa at jeg går for å vekke ham. Ja, men Lazarus, det er ikke bare at han sover, han er død. Jo, men Jesus, han taler før han gjør. Det at han sa det før han skulle gjøre det. Er du med på den? Det å tale, og så gjør vi. Jakob prater om det i kapittel 2, og vers 20-22, så snakker han at troen din er død, uten gjerninger. Det vil ikke dermed sagt at du ikke har tro, hvis du ikke gjør. Nei, men troen bevises ved gjerning. Og troens gjerning, det er at du taler. Og når du taler, så vil det føre til at du gjør. Du handler med dine handlinger, sånn som for eksempel når vi ber for syke, og så taler vi, og vi får mennesker til å tale, og så får vi til å handle fysisk. For en ikke-troende, så er dette det mest naturlige alt. De gangene hvor jeg har blitt bedt om å, kan du helbrede skuldra mi, sa Egil til meg en gang, i et bryllup. Og så gikk jeg bort, ja, jeg kan be for deg, sa jeg, kan helbrede skuldra di. Og jeg talte til skuldra hans, og med en gang jeg var ferdig med å be, så reiste han seg opp, og så sjekket han ut. For hvis han bare hadde sittet der og ventet på en følelse, så hadde det ikke skjedd. Og hvis ikke han hadde beveget skuldra, så hadde jeg sagt, nå må du flytte, beveg, kjenn etter på skuldra di. Det må vi si til de kristne, for de er så vant til at ingenting skjer. Ja, men hei, helt seriøst. Troen viser seg i handling. Først, hva du sier med munnen din? Det er også en handling. Det er også en gjerning. Jeg tror, derfor taler jeg. Det er også en gjerning. Men denne gjerningen igjen fører til at du går, at du gjør noen ting. Sånn som når jeg har brukt det noen ganger, jeg skulle tale uten stemme, så brukte jeg samme metode. For jeg liker å ikke utfordre Gud, for det gjør jeg ikke. For at jeg har Bibels dekning for det. Vi sier at den fattige skal si, jeg er rik. Han skal ikke tenke at han er rik, han skal si, jeg er rik. Den svake skal si, jeg er blitt sterk. Eller, jeg er sterk, jeg er blitt rik, står det. Og du skjønner, jeg er sterk. Ja, jeg sier ikke at du trenger å gå og si det til mennesker. Si det til Satan. Si det til djevelen. Si det til denne urettferdige dommeren i Lukas 18. Så står det om denne urettferdige dommeren. Det er et bilde på djevelen. Enka er et bilde på deg. Eller om du er enkemann. Nei, enken er bilde på at hun talte, hun ga seg ikke. Vi tenker at den urettferdige dommeren er Gud, at vi skal mase på Gud. Vi skal ikke mase på Gud. Han har sagt alt er ferdig. Vi skal mase på djevelen, og ikke på mennesker. Kanskje av og til på mennesker også. Men saken er at vi skal mase på Gud. Nei, vi skal mase på Satan. Den urettferdige dommeren, han, det står at han frykta ikke Gud, og ikke hadde respekt for noe menneske, står det. Det er bildet på Satan. Enken er bildet på deg. Hvis du har mistet noe. En enke har mistet noe. En kjær person i livet, kanskje. Du har kanskje mistet pengene dine. Du har kanskje mistet ekteskapet ditt. Du har kanskje mistet helsa di. Da skal ikke du plage Gud. Du skal plage den urettferdige dommeren. Mon tro hvem finner denne troen? Når jeg kommer tilbake til jorden, sier Jesus. Det er i den sammenhengen han sier, mon tro om jeg finner troen. Og der skulle det gjerne stått, mon tro om jeg finner denne type tro, når jeg kommer tilbake. Hva slags type tro? Mange tenker at jeg mon tro om jeg finner kristne på jorda når jeg kommer tilbake. Det er ikke det det handler om. Jesus sier, mon tro om jeg finner denne type tro som denne enka hadde. Hun ga seg ikke. Hun kjefta på rett person. Rett sinnet ditt mot djevelen og krev din rett tilbake. Har du mistet penger dine, så skal du kreve 7 ganger tilbake. Ja, om ikke vi gjør det hele tiden, vi. Har du mistet så mye penger du? Ja. Og vi skal ha så mye penger at mafien blir misunnelig. Halleluja. Nei, det var en kjent predikant som sa det en gang. Vi skal ha så mye penger. Amen. At når jeg kommer kjørende rundt i min Rolls Royce, så skal selv mafien bli misunnelig. Etterpå så skal vi ikke snakke om velstand og hvordan vi lever i forvalterskap. Men det er et eller annet med hva vi sier med munnen vår. Og det skal vi fortsette med etter pausen.